av energi. Har du kommet til energi, skal du bli. Hva som kommer etter dette var bare periferi. Hva gjør du nå? Hva gjør du med din tid? Hva er din definisjon av å være fri? Jeg kjenner vind i håret mens jeg suser ned bakken. Kjenner adrenalinet som en strømning i nakken. Tenker som lurer meg, har kjent det så ofte. Frykten er ikke ekte selv om jeg kjenner han i kroppen. Frykten er tåken, kanskje se klar. Men tåken er fin når du vet hvor du skal. Uansett hva du ønsker vil universet gi medhold. Det lærte jeg av alkemisten til Paulo Coelho. Frykten for å lide er verre enn lidelsen selv. Så vær modig og tro på det drømmen din gjør. I dag er bedre enn i morgen og bedre enn i går. For det er nå som gjelder, det er nå hjertet ditt slår. Tåken, kanskje se klar. Men tåken er fin når du vet hvor du skal. Frykten er tåken, kanskje se klar. Men tåken er fin når du vet hvor du skal. Vi to er invitert til å komme hit til Fridalen kirke og ha en samtale om utsmykking og påske. Jeg heter Knut Kallestad og er tidligere sogneprest og medlem av utsmykkingskomiteen i Fridalen. Og velkommen hit til Fridalen, biskop i Bjørgvin, Halvor Nordhaug. Takk for det. Det er fint å være her i Fridalen. Det har det jo alltid vært, men nå er det blitt ekstra fint etter at vi fikk denne flotte kirkekunsten av Håkon Gullvåg. Jeg var jo her på visitas for, ja, jeg tror det er snart 7 år siden. Og da bemerket jeg det at jeg syntes ikke utsmykningen av kirkerommet var ferdig. Det manglet et tydelig motiv foran i kirka, og det har vi jo nå fått. Vi har fått en gedigen altertavle av en av våre fremste kunstnere med sentrale kristne motiv, som vi skal snakke om. Og det ser jeg frem til. Og det har blitt et løft for denne kirka. Og det er, jeg vil også si det at det er en gave til Bergen by, at vi har denne kunsten hengende her hos oss. Så er det også et bilde til som henger nede på veggen, som vi skal snakke om siden. Og det heter Agnus Dei, Guds lam. Det er et oppstandelsesmotiv, men vi skal jo ta påsken litt skrittvis, og da kommer vi jo nettopp til oppstandelsen til slutt. Så vi begynner her oppe, og så avslutter vi der nede. Og det vi har tenkt er å se på det som vi kan kalle hovedmotivet her. De motivene som en ser når en er på bra lang avstand her i kirka. Og når en ser her i fronten, så ser en 4 hovedmotiv. Jesu fødsel, Jesu dåp, hans liding og død, og nederst nattverden. Nå skal vi snakke litt om kunst og litt om påske. Jeg las for ikke så lenge siden et ord i 2. Mosebok om de som skjønner seg på kunst og de som har visdom i hjertet.
Ingen av oss er kunstutdannet, men vi har forhåpentligvis en mulighet til å se på disse bildene og tenke hva sier det om den høgtiden som vi er på vei inn i. Og jeg tenker når vi har disse hovedmotivene her, så kan vi kanskje starte øverst. Ja, la oss gjøre det. Ja, da ser vi på denne tavla, og helt øverst så er det jo et meget tydelig julemotiv. Vi ser stallen og Jesusbarnet, og spørsmålet blir da naturligvis, hva er det for en bro mellom jul og påske? Hva ser du der, Knut? Jeg har tenkt litt på det, og jeg tenker det er mange som leser eller hører juleevangeliet og tenker dette er en fin fortelling om en fødsel. Det er ikke sikkert det var så fint der i stallen. Men det som er helt tydelig, det er nå at det er mer enn en fortelling om en fødsel. Jesus får ord som blir knyttet til seg, også titler. I dag er det født dere en frelser. Han er Messias, han er Herren. Og når Jesus allerede er der, får ordet frelser knyttet til seg, så er det noe tydelig at her skal det skje noe spesielt med akkurat han. Han skal være en som er utfrier. Når han blir kalt Messias, så er det slik at englene og evangelia knytter han til forventninger om en konge som skulle være en frelser konge. En som skulle bety noe for alle etter tid. Og når han blir kallet Herre, så lærte vi vel det i studietiden en gang, at det er en titel som blir knyttet bare til Gud i det gamle testamentet. Og når han allereie ved sin fødsel får den titelen knyttet til seg, ja, så er det noe utrolig spesielt med det. Og da tenker jeg, gjennom disse titlene her, så blir det dannet en bru fra det øverste motivet, Jesu fødsel og til påska. Ja. Kanskje jeg skal legge litt til med en salme, som ja, jeg lærte da jeg var liten. Ja. Altså, vi sång nå Jakob Sande sin «Det lyser i stille grend» der. Ja. Og når jeg var liten, så enda vi med den evige himmelsongen, som alltid er ung og ny, punktum. Men så har vi nå senere hentet fram det femte verset som Jakob Sande skrev. Den sången som atter toner med jubel hver julenatt om barnet, Guds son, vår sonar, som døden for evig batt. Og da er det mer enn en julesong. Det er en sång som også er en påskesalme. Ja. Fint. Og så har vi da under fødselsscenen, så er det jo Jesu dåp i elva Jordan, og det er jo der han begynner sitt offentlige virke, ikke sant? Der, vi tenker jo at Jesus var da cirka 30 år gammel. Mm. Da trådte han fram fra et forholdsvis stille liv i Nazaret, og lot seg døpe, og begynte da disse tre årene, som jo kom til å forandre alt. Og hvilken linje ser du fra denne dåpen og til påskeuka? Ja, det er noe en slags nedstigning han gjør da. Altså for det første, hva skjer det her? Det skjer i Jordan. Kanskje langt nede i Jordandalen, der også Gullvåg har utsmykket et kapell. Ja. Jeg har hørt at Jordan, altså Dødehavet, er det laveste punkt på jorden. 400 meter under havoverflata. Ja, ja. Og også når Jesus blir døypt av slektingen sin Johannes, så skjer det en nedstigning i vattnet og en oppstigning. Og Jesus blir nå, som du sier, innviet til si enestående tjeneste, og da tenker jeg han blir innviet til sin død og si oppstående gjennom det. Så der er, sånn som jeg tenker også, en bru ifra Jesu dåp til påske. Og når vi døyper noen, og folk kan se på det dåpsmotivet her, så sier vi også det, at du blir forent med den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus. Skal tilhøre han og tro på han. Ja.
Så når det en utvikling her, en linje mellom disse bildene fra jul via Jesu dåp og til påske, så jo det da ikke bare en tidslinje, men det jo også en type tolkning at her det en utvikling, ikke sant? Og den begynner med Jesu fødsel. Og han blir født som frelser, og det jo den linja som utvikles videre nedover her, og som da fullendes i påskeuka. Og da har jeg lyst til å stille deg spørsmål med de to nederste motiva. For hvis en ser på altertavla lengst nede, så det skjærtorsdagsmotivet der. Innvigingen av Herrens måltid. Jesus som samlet med sine læresveiner og har et påskemåltid sammen med deg. Hva tenker du, Halvor, når du ser et sånt motiv som det der? Det jo det første måltidet, det måltidet som Jesus innstifter der, det jo det første nattvær. Og i nattværen så griper jo Jesus til det jødiske påskemåltidet, for det jo det de feirer. Ja. De jo jøder, og de feirer jødisk påske, og i den jødiske påsken så blir et påskelam slaktet. Og det minner dem om utgangen fra Egypt, hvor dødsengelen gikk gjennom Egypt, og overalt hvor den kom, så døde den førstefødte sønnen. Og det jo fordi faraoen nektet Israel å dra. Det den tiende landeplagen og den verste. Da. Det en grusom historie, men det nå en gang sånn det var. Og Jesus griper tilbake til den historien, og det helt tydelig at han forstår seg selv da, i denne rollen som et lam som skal offres. Han skal dø for at folket skal bli frelst, på samme måte som Israel ble frelst den gangen ved at de kunne dra ut fra Egypt. Så skal Jesus nå frelse folket, og ikke bare det jødiske folket, men alle folk, fra sine synder ved at han skal offres for å sette folket fri. Og så gir han da disiplene brød og vin, og sier, dette min kropp, og dette mitt blod. Gjør dette til min og meg. Og når vi feirer nattvær, så går vi da på en måte inn i dette måltidet, og tar imot brød og vin, slik som disiplene gjorde det, og vi tror at dette Jesus. Det Jesu kropp og Jesu blod. Vi forstår det ikke, men vi tror at det sånn, og det får vi ta imot. Og da får vi del i den frelsen som Kristus vant i påsken. Og da blir det sånn at det som her en fortidig scene, for det er jo lenge siden dette måltidet fant sted, 2000 år, ikke sant? Det blir nå aktualisert ved at det blir nærværende når vi går fram ved alterringen og kneler eller står rundt alteret, så innlemmes vi i dette fellesskapet. Derfor så det jo veldig vanlig i altertavlen helt fra middelalderen av at nederst på altertavlen det ofte en nattverdsscene. Og da blir det tydelig for menigheten at dette måltidet, det ikke bare en historie, men det noe som vi tar del i nå. Så du sier det at denne delen av altertavla en invitasjon til å komme fram og ta del i måltidet, og det måltidet som Jesus fornyer med å si, gjør ikke dette til minne om en gammel frelsesending i Israels historie, men gjør det til minne om meg, og det får del i meg når det kommer fram. Ja, og derfor så det jo på en måte en viss logikk i at nettopp nattverdsscenen nederst. Her har det jo snudd litt opp da, fordi at langfredag kommer egentlig etter nattverden. Mm. Men på denne måten som det står her nå, at nattverden kommer til sist, så blir det tydelig at det som over, både Jesu fødsel, Jesu dåp og hans død, det får vi del i gjennom nattverden. Så det blir på en måte en aktualisering av hele tavla i dette måltidet. Det som her avbildet, det skjedde for oss, og når vi feirer nattverd, så får vi ta del i det. Du har nevnt langfredagsmotivet, og når jeg ser på langfredagsmotivet her på den altertavla, så det veldig sterkt. Det ganske voldelig. Det mange spyd som blir rettet mot Jesus på korset. Det må ha vært en uutholdelig lidelse,
og det førte til en bestialsk død. Jeg må spørre deg, biskop, hva ser du av evangelium i denne her lange, lidelsesfulle fortellingen på langfredag? Er det en god budskap her? Ja, det engelske ordet for langfredag er jo da Good Friday. Og i det så ligger det selvfølgelig at denne dagen da, så tragisk som den er, allikevel er en god dag, i betydningen at det som skjedde her, det er en gave til oss. Det skjer for vår skyld og til vårt beste. Men la oss nå se på dette bildet da, så er det jo sånn som du sier, det er jo ekstremt voldelig. Det er egentlig veldig sjelden å se en så grusom fremstilling av lidelsen i et moderne bilde. Det minner jo en del om bildet fra senmiddelalderen, hvor Jesus skikkelsen er veldig forvridd og har tydelige smerter. Og det er sterkt, selve skikkelsen. Og så er det disse spydene. Ja. Og det som er interessant her er at det ser ut som om det er masse spyd. Det ser egentlig ut som om alle som står rundt korset på en måte tar del i drapet på Jesus. Hva tenker du når du ser det? Nei, da tenker jeg jo at dette ligger jo et budskap. Altså, hvem tok livet av Jesus, ikke sant? Mm. Det var romerske soldater, ja vel. Det var de som ropte, det var folket som ropte korsfest, korsfest ham. Det var Pilatus som tok livet av Jesus, selvfølgelig, for han felte dommen. Men det var jo også på en måte oss, ikke sant? Ja, hva mener du med det? Were you there when they crucified my Lord? Er det en Negro Spiritual som heter. Altså, vi var der når Jesus døde, fordi at det var for vår skyld han døde. Jo, det var for våre synders skyld at han døde. Det var straffen vår han sonet. Og selv om vi da ikke var født, så er vi en del av den menneskeslekten. Adams slekt, om du vil, som er hele menneskeheten. Som har syndet mot Gud, som har brutt med Guds vilje, brutt med kjærligheten, som har fulgt våre egne innfall og ikke gjort Guds vilje. Det er for vår skyld at dette skjer. Og det blir da veldig tydelig, synes jeg da, ved alle disse spydene. Altså, her er det egentlig ingen av de som står rundt som er nøytrale. Nei. Men hva blir da det som jeg spurte om, den gode budskapet for deg og for oss? Den gode budskapen her er jo, og da må vi se det sammen med det neste bildet som vi snart skal snakke om, at gjennom sin døde oppstandelse så åpner Jesus en vei til Gud som ingen andre kunne åpne. Altså han soner våre synder, han dør i vårt sted, han er såret for våre overtredelser, står det hos Jesaja. Straffen lå på han for at vi skulle få fred. Så gjennom Jesu død så skjer det en soning for synd. Det tror jeg er et helt sentralt bibelsk motiv, som hvis vi ikke har det med oss, så forstår vi ikke påska. Men fortellingen går jo videre, ja. Nemlig at Gud reiser Jesus opp fra graven, og ved at han gjør det, så setter han på en måte et godkjenningsstempel på Jesu verk og sier at det som her skjedde, det var Guds egen gjerning. Det er faktisk Gud som lar Jesus, Guds egen sønn, dø på korset, men som også reiser han opp til liv igjen, for at alle Guds sønner og døtre skal kunne stå opp. Det var en veldig god bru til at vi skal flytte oss og gå ned og se på det andre bildet med flere motiv. Da gjør vi det. Da har vi sett oss fram for det bildet som en ser akkurat når en kommer inn fra sida lengst bak i kirkerommet i Fridalen. Og når jeg ser på det, biskop, så er det et sentralt motiv som ser ut til å være et lam, og en vimp eller et banner. Altså, dette tror jeg er ganske mange som ikke forstår, fordi de ikke har lært så mye om kristens symbolspråk. Kan du fortelle litt om hva dette betyr? Ja, gjerne. Det er jo litt spesielt her at dette motivet med Guds lam, som er et oppstandelsesmotiv, det er et seiersbilde. Det er det seirende lammet som vi ser her, at det befinner seg for seg selv, adskilt fra resten av altertavla. Vanligvis så er det jo sånn, hvis man ser på gamle altertavler, at det øverste motivet,
er oppstandelsen. Det er på en måte det som kan vi si, gjør alt fullkomment. Mm-hmm. Og hadde det ikke vært for oppstandelsen, så hadde vi jo ikke hatt denne kirka. Nei. Og ingen hadde hørt om Jesus, fordi at det, det var jo mange profeter gjennom historien. Og det er mange som har lidd en grusom død, uten at vi minnes dem av den grunn. Men det er jo oppstandelsen som skapte den kristne kirke. Så hvis vi ikke hadde hatt de fortellingene som er representert rundt dette motivet her, ja, så hadde ingen sett seg ned og skrevet om Jesus, og vi hadde ikke kunnet lese og trodd på ham. Hadde vi ikke hatt oppstandelsen, så hadde vi ikke hørt om Jesu fødsel, og om hans dåp og om hans død, og ikke noe om noe påskemåltid og nattvær. Så det er jo dette bildet som på en måte er begynnelsen til den kristne tro. Mm-hmm. Og når det nå ikke er en del av altertavla, men hentet ned hit, så får jo det fram også et budskap, nemlig at det første man ser når man kommer inn i kirka her i Fridalen, det er den oppstandende Jesus. Og det minner oss om med en gang, hvem er det vi møter? Mm-hmm. Hvorfor kom vi hit? Jo, det er for å møte den oppstandende Kristus. Jesus lever, og vi møter han i gudstjenesten. Og dette lammet er jo da det slaktede påskelammet. Og det er veldig tydelig i Bibelens siste bok, i Johannes' åpenbaring, hvor det er da det slaktede lammet som er blitt til det seirende lammet, som triumferer, mm-hmm. og som er på tronen, og som da har gått ifra død til liv. Og denne fanen som vi ser her, er da en, det er ikke så lett å se her, men det er da et rødt kors på hvit bunn, som er seiersflagget, på en måte. Og så ser vi da lammet, og inni lammet så er det noe som da, vi kanskje ikke helt vet hva er, men jeg har hørt at det skal være en nattverdkalk. Så påskelammet, nattverdkalken, ja, alt dette henger litt sammen? Alt dette henger sammen, at vi får del i det offrede lammet, som også er det seirende lammet gjennom nattverden. Ja, og da gir det mening til det vi synger under nattverden, «O du Guds lam som bærer verdens synder». Altså, Johannes Døperen pekte på Jesus og sier, «Sjå der Guds lam som bærer all verdens synd». Og disse her scenene i åpenbæringsboka, som du sier, der folk fra alle nasjoner synger til det seirende lammet sin pris. Ja. Og så ser vi øverst noen sommerfugler. Ja. Og hva gjør de der? Ja, det er noe et gammelt oppstandelsessymbol det også. Jeg husker det var en som sa, hvordan kan du prøve å fortelle en larve, som jeg i hvert fall ikke synes ser så veldig vakker ut, at han skal krype inn i en puppe og så skal han komme ut i en helt ny form, som en utrolig vakker sommerfugl. Det er en sånn transformasjon som skjer i naturen, og det er ikke så rart at de som har prøvd å utvikle et kristent symbolspråk, har brukt sommerfuglen som symbol på oppstandelsen. Jeg har sett gamle gravsteiner der det er sommerfugl på, som jeg tenker er et flott symbol på at de som har reist denne steinen har tenkt, Jesus lever, og vi skal leve et nytt liv sammen med ham. Ja, så det kan vi tenke på når vi ser en sommerfugl. Det kan vi gjøre. Ja, og så har vi noen bilder på siden, vi kan ikke snakke om alle bildene her, men på den bortsiden i forhold til meg da, så ser vi noen bilder under sommerfuglen, så ser vi da en fiskefangst. Og det er jo den fiskefangsten ved Tiberiasjøen, hvor Jesus møter disiplene, og de får en kjempefangst, som jo på en måte er et billedlig uttrykk for hvordan folkeslagene skal fanges inn. Mm-hmm. Og så er det et møte mellom Jesus og Maria Magdalena, umiddelbart etter at han sto opp, så møtte han jo henne. Og så har vi et bilde helt nederst, hvor det sitter tre skikkelser rundt noe som vel er et bord. Og hva er det? Det er nok den scenen der det handler først om to læresveiner som er på vei til en by som heter Emmaus. Og de er i djup sorg, de er fortvilet, og de er på en måte bare oppslukt av det de selv tenker og føler. Men så får de på vei mot denne byen besøk
eller følge av en annen person, som begynner å spørre deg, hva er det de snakker om da? Og de ser forundret på han og lurer på, er du den eneste fremmand i hele Jerusalem som ikke har hørt om dette forferdelige som har skjedd? Ja, hva da da? Jeg, Jesus fra Nazaret, som var en stor profet i ord og gjerning, men nå er han død, og håpet vårt er knust. Men da snur fortellingen, fordi at denne fremmande som egentlig er den levende og oppstandende Jesus, de kjenner ikke han igjen, de ser ikke at det er han. Han sier, dette måtte skje. Dette som vi kaller påskehendingene. Både lidinga og døden og oppstående. Og så blir han med deg når de sier, bli med oss for det kvelda. De går inn og de deler et måltid rundt et bord. Han bryter brødet. De kjenner han igjen. Og då blir han usynlig for deg igjen. Og dermed så er vi jo da ved nattverden. Ja. For dette er jo en nattverd som, det er den første nattverden som Jesus feirer etter oppstandelsen. Og det er jo den nattverden som vi da gjentar og aktualiserer og gjør nærværende. Hver gang vi har gudstjeneste og med nattverd, så er det da Jesus selv som vi møter, som Emmausvandrerne. Gjorde det. Og da er på en måte den store buen slått mellom påskefortellingen og vår egen tid. Og for å gjøre denne fortellingen til vår fortelling, så kan vi tenke som så at dette er, her er det mye jeg ikke skjønner. Til syvende og sist, hvorfor måtte Jesus dø? Hvorfor måtte det være slik? Alt er en, til syvende og sist en fortelling om kjærlighet, om Guds medlidelse og barmhjertighet overfor oss mennesker. Og om Guds vilje til å frelse oss. Og den kan vi da få del i gjennom nattverden. Og da blir påskefortellingen også vår frigjøringsfortelling. Ja. Så også disse bildene er inviterende inn til måltidet med Jesus og fellesskap med han. Og som og sier det samme som en av de som møtte Jesus, som er representert her ved et av de små motiva, Thomas, som sier «Min Herre og min Gud». Ja. Det står om den oppstandende Jesus, at han løfter hendene og velsigner. Og jeg tenker nå det, biskop Halvor, at noe av det flotteste en biskop og en prest gjør, det er å lyse velsignelsen. Da har jeg lyst til å be deg om at vi avslutter denne samtalen med at du lyser velsignelsen over oss og alle de som ser på. Ja, det gjør jeg gjerne. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Menneske. Er du A eller B menneske? Ikke glem at du er menneske. Selv om du føler deg alene, det er ikke bare du som er våren alene. Si meg hva du vet, ikke hva du tror. Si meg hva du skal, ikke hva du gjør. For der vi går, ligger vi en bro. Søster og bro, fra moder jord. Energi kanskje forsvinner, kan bare overføres.
henger du etter eller henger du med? Jeg står her og venter på deg. Henger sammen som en dør og en vegg i en hengsel. Lever i hengsel, nøkkel ligger inne i din sjel. Og håpet